Pray for us our salt. If we can forhindre salt, can we also bring a fred. I dag den internationale fredsdagen. Likevel pågår det krig overalt. Resultatet flere flytninger enn noensinne siden andre verdenskrig. Mennesker som ikke så forskjellige fra deg og meg, men over halvparten av dem barn. De uskyldige, de sultne, og du kan hjelpe. Gi I dag på wfp.org/peace.